Hello boys, velkommen tilbake til en ny downhill-video. Nå er det tredje gangen jeg sykler downhill, tror jeg, hvis jeg ikke tar helt feil. Og jeg føler at jeg begynner å få taken. Så i dag så vil jeg pushe litt grenser, prøve litt nye ting. Varme opp en parkløpe igjen da. Ja. Nei! Jeg må ta det så jævlig for å komme opp. Åh, det var dritskull. Ned og bakke var noe annet. Ja, ja. Få se da, hvordan man gjorde dette igjen. Oi, oi. Ok, ja, greit. Nå begynner jeg å ta den svingen her litt bedre. Åh, den er litt fortsatt litt mye fartig. Sist bruker jeg... Ok, greit. Jeg må komme litt inn den første siden. Kom igjen da! Ja, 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 ja. Jeg har akkurat spist, gutt min. Jeg må bli varm igjen. Oi, oi. Jeg føler vi sykler like fort. Det gjør vi ikke. Jeg føler det, jeg også. Ja. Men jeg vet også at det gjør vi ikke. Jeg håper at du sa ja. Jeg ser alle tråkker inn til. Er det noe du må, eller kan du bare trille inn, liksom? Jeg tror du kan trille inn. Vil du kjøre først, eller skal... Ja, vi gjør det, i og med at jeg... Han er nok litt mer kjent enn jeg. Prøv oss på... Buldreløpet. Ok, det var derfor. Derfor tok folk gjennom der, da. Ok, greit. Ja, skjønner, skjønner. Etterpå skal jeg hoppe her, jeg lover. Nei, det turte jeg ikke. Og der kjørte du, ja. Helvete, Magnus. Ok, nå er jeg ikke like tøff i trynemerket. Det var ikke noe koseløype, for å si det sånn. Jeg holdt på dette. Det var helt jævlig, Magnus. Det gjorde jeg flere ganger også. Men hva er best nå? Venstre eller høyre? Venstre. Skal vi gi deg et forsøk? Ja. Oi, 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 oi. Manion. Han tatt det manion i bullerløpet. Jeg tror ikke vi tar den her igjen. Den her er for teknisk. Og litt for mye steiner. Og det går sikkert bra når du kjører litt fortere. Jeg kan prøve først. Tvihold på bremsen, vet du. Jeg klarer deg, du. Er du sær? Ja. Jeg feiger ut, da. Her blir det vanskelig. Gjør det det? Her blir det det, jeg vet ikke. Jeg tenkte på de der, da. Det er det kanskje ikke så ille. Vi kan kjøre det her. Ja, da gjør vi det. Ja. Dette var litt bedre. Oi! Wow! Der, ja! Sånn. Men jeg vet ikke hvor gøy jeg synes det var. Nei, jeg likte siste delen. Okay. Starten var ikke noe særlig. Jeg ble for skeptisk nedover og er. Ja, men det var gøy å gjøre noe annet. Det var det. Det var det. Rollercoaster, da. Rollercoaster! Nå er jeg spent. Teste den her uten å... Men vi satt og kommer den bak oss, da. Men den her var jo... Den her likte jeg. Ok.
ok. Men det er jo langt fra mitt ferdighetsnivå da. Men dette er sånne liksom, hopp, eller ikke hopp da, men sånne kuler. Tabletops jeg har leitet litt etter. Ja. Oh, alt for bakoverlent. My pedals ain't right. Vi jukser litt på Bernstein. Det må da være lov! Oi! Jeg så at han ikke klarer, så da droppet jeg det selv. Jeg så at du ikke klarer han, så jeg bare... Nei, jeg kjører rolig over det. Ikke klarer han. Det var... Litt en gang. Nei. Jeg likte den, men du må liksom kjøre den mot den. Ja. Her er gapsa, ser du. Men det er her jeg mener det blir litt... Ja, nei, men dette er jeg enig i. Dette er for voldsomt. Men hva faen er annet der ned her, da? Vi kan ta en tur ned, da, siden det dukker opp noe interessant. Buldre løypa. 1, 2, 3. Åh, det var den her, det. Yeah. Rollercoaster får seg til. Oi! Åh, den veien her synes jeg de kan fylle et eller annet grus her. Magnus er her da, takk. Åh, nesten. Nei! Greit. Nå fikk jeg kjenne litt på ferdighetsnivået mitt, ja. At jeg er for dårlig. Jeg husker ikke de tre der. Jeg... Vi kommer ikke helt etter hverandre. Nå kjørte jeg for fort. Men jeg kjørte ikke fort nok for å hoppe, men jeg kjørte alt for fort for min ferdighet. Så det var problemet jeg hadde nå, kjente jeg. Ja. Og så tørte jeg ikke å satse helt. Nei. Nei! Ja, da håper jeg kunne holde den. Ja da, clear. Clear. Nå er vi inne på noe. Fy faen, er det noe sak? Ok, den var en sak. Trakk meg på den. Greit. Jeg tar det tilbake! Jeg skjønner ikke at jeg lever, jeg. Skal jeg være helt ærlig. Det gikk mye verre nå. Du vet den du caset på? Ja. Jeg landet gresset på venstre siden. Men det holder med den. Ja. Nå fikk jeg adrenalin. Åh, nei, jeg ble så svett på henne at jeg begynte å glippe ut på siden. Ja, ja, det er ikke noe særlig. Så det var bare ekkelt for meg. At jeg ikke krasjet der 2-3 ganger, det skjønner jeg ikke. Men det var da fett. Skal vi tusle opp til parkløpet? Jeg kommer. Nå må svingen ta deg litt for høyt. Merker. Go, go, go. Power Ranger. Jeg må
det smalt i dekket mitt. Ja, nei, jeg tror det var bare... Jeg tror det gikk bra. Jeg hørte bare plutselig... Det var en ny vei! Sånn, vet du. Da er vi på vei ned. Vi drøya litt, fordi vi ble helt i fire, så det var jo en haug med folk som kjørte ned på samme tid. Så vi tok og ventet litt, så vi slipper å stå i vaskekøen nede der. Men vi får se da, det kan hende. Vi må stå og vente inn for det. Men, vent da, bare la meg gappe litt først. Nå har jeg så fått med oss alle stasja våre. Litt frempå. Vellykka dag. Få testa buldre. Likte jeg ikke helt, skal jeg helt ærlig. Ikke min smak på løype. Rollercoaster derimot. Testa to ganger. Langt ifra min ferdighet. Men mer type det jeg har lyst til å kjøre. Så da er det bare å bli bedre da. Takk for at dere så på. Håper dere koste dere med at jeg prøver å jappe mens jeg sykler. Jeg merker at jeg japper ikke så mye som jeg kanskje ville gjort om vi... Så på ski så blir det liksom litt lettere å prate masse. På sykkel så må jeg må konsentrere meg, for jeg har jo ikke, som sagt, det er jo tredje gang jeg sykler den gangen her. Og da blir det litt sånn, jeg må fokusere. Men litt japping, pusha litt grenser i dag. Følte at jeg har blitt en god del bedre. Ja, nei, men som sagt, thank you boys for watching. Nei, vent da, det er jo noen humper på slutten her. Vi må jo avslutte med dumpene. Sånn, vent det. Nå. Litt ordentlig igjen, men her er det jo så jævlig gjørmt da. Faen, nå dro jo Magnus av gårde. Ah. Ja! Manuel. Hopp. Hopp. Åh, nesten. Kjør da, Magnus! Slice. Nice. Åh, nå er jeg ferdig. Jo, takk for nå. Ha det!